Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Via. Jeg er Guro. Og i dag så skal vi snakke om favorittene våre for juni. Vi er halvveis gjennom året, nå er det bare et halvt år til jul. Ja. Yay! Og da, det betyr at det bare er kanskje en eller to måneder før vi begynner juleforberedelsene. Og julegaver. Og bloggmøs. Og kalendere. Og herregud, det blir jo gøy altså. Men først så får vi ta for oss hva vi har likt i juni. Jeg har brukt en parfyme som jeg er ganske sikker på at vi fikk i en goodieboks, som heter I Am Me fra Miss K. Og jeg har brukt den fordi at han er regnbuefarger og det er Pride Month i juni. Men han lukter også veldig godt. Det er ikke det at jeg driver og sprayer meg med noe jeg ikke synes lukter godt. Lukter. Oh ja, det er veldig sånn deilig lukt. Nettopp fordi han heter I Am Me. Så har jeg brukt neglelakk. Jeg har bare tatt meg den svarte for å vise dere, men jeg har brukt svart, jeg har brukt rød, tror jeg hadde grønn på meg en liten periode, men jeg husker jo ikke. Og jeg har en Rituals body cream her fra lukta Ritual of Karma. Den fikk jeg av Tuva når hun var på besøk i Moss første gang. Veldig, veldig fin å smøre seg inn med på kvelden. The Ritual of Sakura shampoo, jeg har fått den av Pia, og det her er jo favorittlukta mi fra The Rituals, men det er Volume of Nutrition, og jeg synes den her er kjempebra. Jeg brukte den et par ganger når jeg bodde hos deg mens Petter var borte, og den var jo faktisk veldig, veldig bra. Jeg ble nesten fristet til å kjøpe sånn selv. Ja, og så synes jeg ikke at den er alt for dyr. Den koster den ikke 140 eller noe. Ja, jeg synes ikke at det er så gærent, for det trenger ikke mye av den. Jeg har også begynt å bruke Pure and Care Glow Cleansing Scrub, vitamin C. Den her blir vi kjøpt på normal. Jeg lurer på om jeg har fått den her i en sånn mystery bag type ting. Ja. Som dere ser så har jeg ikke brukt veldig mye. Det er mye lett kanskje så mye, men du trenger heller ikke mye. Men den lukter fantastisk godt, og så synes jeg det veldig deilig å bruke en scrub i dusjen. Og så må jeg nevne deodoranten fra Klar. Det her er sånn som du fyller opp igjen. Du kjøper på en måte en tom deodorant, og så kjøper du sånne små tuber som du fyller opp. Når du skal fylle opp på nytt, så kan du ta den her i oppvaskmaskinen. Jeg slipper å vaske selv. Men jeg har likt den her veldig, veldig godt i hvert fall. Jeg har ikke sett veldig mye på TV i juni, for jeg har lest masse. Når vi kommer tilbake til senere. Jeg og mamma ser på en sånn mystery film serie på With Love når mamma sover hos meg, som heter Mystery 101, som er med Jill Wagner og Christopher Paloa. Jeg har sett den før, mamma har ikke sett den da. Jeg liker de filmene skikkelig godt. Jeg har sett litt grann på TV, men det har vært sånn da jeg ser på YouTube, så jeg har ikke noen film- og TV-favoritter denne måneden faktisk. Sanger da, for det har vi. Vi skriver sangene i infoboksen under, for vi kommer bare til å lese dem opp og så gå kjapt gjennom dem. Up with the Sun, Cannon Cox. Da Primera Vez med Brian Burr og Callum Scott. On a Night Like This, Lady A. Baby I Am, Dalton Dover. Try Again, Walking on Cars. Thinking About You, Rasmus Hagen. Live With og Wild Hearts av Keith Urban. Remember, Acoustic, The Wanted. Mars Scott Hoying. Jeg vet ikke hvordan han sier et navn sitt, men det er han fra Pentatonix. Bridesmaids, Kylie Morgan. Drink to This, Russell Dickerson. Anything Worth Holding On To, Matt Bloyd og Chrissy Metz. How Many Times, Cat and Alex. Mpop 2.0, Busted Hansen. All Right, Sam Fisher og Meghan Trainor. Cruise, Remix, Tyler Ward. Avalanche, Lose My Mind, James Arthur. Give You Love, Alex Warren. Wherever You Go, Jørgen Dahl Mo. Mine, Kelly Clarkson. That's Not How This Works, Charlie Puth, Dan Plus Shay. Miss Her, Maximilian og Nicholas Saul. Waffle House, Jonas Brothers. That's What I Get, Charlie on a Friday. Wherever You Go, Jørgen Dahl Mo. Roles Reversed, Mimi Webb. Broken Strings, James Morrison og Nelly Furtado. Mysterie Deg, Isa og Emma Steinbakken fra Hver gang vi møtes. She's Got That, We Three. Used to Love You, Emma Steinbakken. That Part, Lauren Spencer Smith. Alt Jeg Har Drømt Om, Sir Coos. Year Ago, Acoustic, James Arthur. All Right, Sam Fisher og Meghan Trainor. Heaven, Kian Ducrow. Det er navn. Tough, Will Lindley. Give You Love, Alex Warren. Don't Forget Me, Dermot Kennedy. Josephine DeLara. Best I Ever Had, Gavin DeGraw. Always, James Arthur. Hometown Glory, Adele. Easy On Me, Adele. I Made It, Tones and I. Nothing In The Way Of Us, James Arthur. Running Away, James Arthur. Quiet Miss Home, James Arthur. Work With My Love,
Alok og James Arthur, Chronically Cautious, Braden Bales, Secondhand Love, Julie Bergan og Ruben, A Thousand Years, James Arthur, Twice, Kanan Cox og Shailene. Navn, altså. Ja. Jeg tror det første gang Guro har hatt flere sanger enn meg. Ja, det tror faktisk jeg også. Men jeg fant en sånn fancy spillliste, ferdiglagd spillliste på Spotify, som het Ny Pop, og der fant jeg mye fint, skjønner du. Når det gjelder mat, så må jeg nevne Prior, Bratwurst, kylling og kalkun har hatt helt dilla. Vi brukte de her når vi filmet pølser med det hele videoet, som vi la ut i 1. av juni. Vi kan linke den i infoboksen under. Det er litt sterke også. Ja, det er litt smak i dem. Mm. Så har jeg et krydder her som jeg fikk i julegave av Mari og Ole Christian, som heter Hot Everyday Mix, som jeg bruker på så å si alt. Jeg føler at jeg nevnte veldig mye det siste. Og det inneholder havsalt, chiliflak, basilikum, oregano, persille, sort pepper, hvitløk, timian og rosmarin. Men det er skikkelig, skikkelig godt. Så har jeg hatt smådilla på smoothie til frokost. Oh, jeg også. Og iskaffe. Er det noe hemmelighet? Nei. Og det siste jeg har dilla på som er nytt, jeg tror jeg spiste litt i fjor. Jeg har tilbrakt veldig mange år med å ikke like det. Og så nå så har jeg fått virkelig smaken av det, og det er vannmelon. Jeg synes det er skikkelig, skikkelig godt. Vi har hatt taco til middag et par ganger. Hver gang jeg har taco så kommer jeg på hvor godt jeg liker taco. Det er jo ikke noe hemmelighet, jeg vet jo jeg liker taco, men det er bare sånn... Men vi spiser ikke like ofte lenger, så Nei. Hver gang vi spiser så blir det sånn, åh, hvorfor har vi ikke det her oftere lenger? Ja, og så blir det sånn, åh, det er så godt. Det samme med sushi. Jeg spiser sushi et par ganger i juni, og det smaker altså helt nydelig. Nei, det går ikke an å beskrive engang. Taco og sushi er jo favorittmaten min da, så det er ikke så overraskende at liksom, jeg liker det. Så synes jeg også sushi er en veldig sånn fin sommermat, for det er så friskt og godt. Pia nevnte jo smoothie, og så må jeg nevne nudler. Samyang, buldak, nudlene. Det er godt å ha sånn innimellom, altså. Jeg spiser ikke like ofte nå som jeg gjorde før. Når vi først begynte å lage denne sausen og sånn, så hadde jeg og Petter det veldig ofte. Det er fortsatt en favoritt, da. Litt diverse greier på slutten. Jeg har begynt å bruke sovemaske. Jeg har gjort det tidligere også. Nå er sommeren her, så fort det blir lyst i rommet, så våkner jeg. Jeg har stått opp et par morgener liksom før klokka 6, fordi at det blir så lyst, og så får jeg ikke sove igjen. Her om dagen så tror jeg jeg våkna 4:15 eller noe sånt nå, så var jeg sånn, hvorfor sover ikke Mikkel her hos meg i dag? Men det hjelper å bruke sovemaske, fordi at jeg våkner i hvert fall ikke like lett da. Man blir litt svett i dette området. Men det er verdt det. Så har jeg trusene fra Dollar Store. Jeg har snakket om dem flere ganger. Dette er en helt ny en som du ser. Jeg har spart den så jeg kunne vise den. Jeg har en som er hudfarget. Jeg har to svarte. Og så har jeg da den rosa her. Og så har jeg, tror jeg har en lyserosa. Skal jeg få fjernet lappen så jeg kan begynne å bruke den her etter hvert også. Kjolene fra Hennes & Mauritz som jeg har hatt i flere år nå, er igjen noe som blir mye brukt. Jeg har den her som er prikkete, jeg har en helt svart en, jeg har en blå og hvit stripte, og jeg har en lyserosa en, som jeg har dem å rullere da, men den blir mye brukt, det blir den. Så har jeg en bok jeg vil nevne. Jeg hadde egentlig funnet fram flere bøker, men så kom jeg på det at første videoen i juli er jo en hva jeg har lest og hva jeg skal lese, der jeg kommer til å snakke om bøkene, så jeg var sånn, du trenger jo ikke da å nevne 90% av dem i favorittvideoen din. Velg én bok, ja, velg én bok, og det var ikke vanskelig. Det må bli denne, den har jeg lånt på biblioteket. Arthur and Teddy are coming out av Ryan Love. Fort jeg var ferdig med den, eller nei, jeg hadde faktisk ikke lest den ferdig, men jeg snakket så mye om den til mamma, og hvor rørt jeg ble an, at mamma begynte å høre på den på lydbok. Hun har nå hørt den ferdig, og mamma sa det hun, at han var fantastisk bra. Den kom ut i april i år, så det er en relativt ny bok. Nå har jeg lest 32 bøker hittil i år, og dette er den beste jeg har lest. Den gjorde meg glad, den gjorde meg sinna, den gjorde meg fly forbanna, og den gjorde meg kjemperørt. Det handler om to personer og deres reise med å komme ut. Det som er veldig interessant med det er jo, det er to personer i to helt forskjellige generasjoner. Noe som vil si at de har to forskjellige opplevelser med å komme ut, selv om de gjør det samtidig. Men de har også to forskjellige liv de har levd da. Arthur er 79 år når han kommer ut. Noe som vil si at han har jo levd et fullt liv i skapet. Det var så utrolig interessant. Jeg fant den på biblioteket, visste ikke noe om den i det hele tatt, men jeg tenkte det er juni, det er Pride, hvorfor ikke? Hvis jeg skal anbefale dere å lese en bok, folkens, så er det den her, eller hør på den på lydbok, sånn som mamma.
er så glad for at jeg leste den. Jeg har lyst til å nevne den kjolen jeg har på meg. Jeg har to stykker. Det er en blå kjole. Bon Prix er den fra. Og de er veldig behagelige å ha på seg. Veldig sånn lett og luftig nå som det er litt varmt ute. Ja, så derfor ser jeg som Guru aldri skifter, fordi hun har... Det er sant. Hun forskjellige av dem. Jeg rullerer på de to samtidig som jeg vasker dem, og så kan jeg bruke dem på nytt og sånn. Så har jeg også lyst til å nevne de nye solbrillene mine. De har jeg kjøpt på Lindex, på Amfi. De gamle mine sprakk, så jeg måtte ha nye. Og jeg synes de her er veldig fine. Og så har jeg endelig fått meg en powerbank, heter det. Nå så kjøpte jeg en fra Ideal of Sweden. Og så ser jeg så fin han her! Og den har jo gjerne sånn at du kan kjøpe powerbank og deksler og alt sånt i samme mønster. Jeg ønsker meg jo deksle også i den her, sånn at det kan matche. I juni så fikk vi besøk av Tuva. Hun kom på besøk, besøkte Moss for første gang. Vi spiste middag sammen, og det var bare så utrolig koselig. Så har vi bada! Noen brukte lengre tid til å komme seg ut i vannet enn andre. Jeg tenker at det er viktig å nyte det da. Guro nyter virkelig prosessen fra land og til å ha på en måte her da, som vi kaller det. Hun nyter den kanskje mer enn vores andre da, så vi nyter heller det å være i vannet. Guro nyter prosessen med å komme seg dit. Ja, ja. Jeg og Guro har startet en ny, hva skal vi kalle det, klubb med venninne våre som heter Damenes Aften. Rett og slett bare en unnskyldning for å samle venninne våre. For å skrevle ha det gøy. Vi har hatt en nå i juni. Da hadde vi tapas og bare satt og skrevla. Vi har på en måte planer om å gjøre litt forskjellige ting. Det kan være at vi går på kino, det kan være at vi går på kafé, det kan være at vi har litt håndarbeid, DIY-prosjekter, hva det nå måtte være. Vi har det da med venninnegjengen vår, og det er utrolig koselig. Jeg har oppdaget at jeg synes det er veldig, veldig deilig å ta med meg boka jeg leser, kjøpe med meg en iskaffe, og så setter jeg meg på sjøbadet, og så sitter jeg der og leser. De har sånne piknikbord, holdt jeg på å si, så jeg sitter ved det. Og det er ikke nødvendigvis det at jeg skal på stranda sånn sett, det er bare for å være ute litt, sitte og kose seg i sola. Vi hadde jo også en dag i Horten, hvor jeg, mamma, Pia og Mikkel tok turen over til Vestfold, og så gikk vi litt rundt i Horten, vi spiste lunsj og sånne ting. Det er jo nå gratis å gå på Bastefosen hvis du går da. Mikkel koset seg, vi koset oss, og det var veldig, veldig hyggelig. Så var jo Petter borte i 5 dager, og da synes jeg det var veldig hyggelig, for da var Pia hos meg og Mikkel. Og jeg vet at mange av dere kanskje synes det er veldig rart, og tror at jeg ikke klarer å være alene med Mikkel og sånn, fordi at Pia har det med å være hos meg så fort Petter skal bort. Det er rett og slett en så enkel forklaring på det, at jeg og Pia trives i hverandres selskap. Og vi synes det er veldig koselig å være sammen. Så det går ikke på at jeg ikke kan være alene, det går bare på at jeg ikke har lyst til å ikke være sammen, Pia. Den siste favoritten jeg skal snakke om er at jeg har klart å holde det ryddig. Hvis man går tilbake og ser hvor stort rotehue jeg var før, da bør man egentlig synes at det er ganske greit. Jeg skal innrømme at det er ikke like ryddig hjemme nå, men nå har liksom også det andre rotehue kommet igjen. Jeg prøver å legge til seg noen rutiner, og det er ikke helt kommet inn og sånn. Og jeg sier ikke at det bare er Petters feil, altså. Når ett rotehue bestemmer seg for å ha det ryddig, og klarer for så vidt det, og så slår man sammen et rotehue til, så er det lettere for det første rotehudet å liksom skli tilbake i gamle vaner da, enn å ta med seg det andre rotehue på nye vaner. Men det er ikke helt kaos sånn som det pleier å være. Jeg har ikke vært like flink til det at jeg passer på at jeg rydder på kjøkkenet og sånn før jeg går og legger meg. At jeg går over stua og passer på at det ikke er rotet og der. Nå er jeg også midt i en prosess av å prøve å finne ut hva vi skal ha med på ferie og sånne ting, så det er litt av det som skaper litt rot også. Men jeg har blitt mye bedre, og det synes jeg egentlig at jeg skal gi meg selv credit for, og si at ja, men du har vært flink. Og det har vært veldig deilig å ha det ryddig, det må jeg si. Til slutt så vil vi bare takke medlemmene våre. Elin, Kristine, Ingrid, Mona og HGM for at dere støtter oss. Tusen, tusen takk. Tusen takk. Det var våre favoritter fra juni. Hvis dere har lyst til å dele noen av dere, så skriv det i en kommentar under. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!